år siden. Men det viser at debatten i gang. Og jeg tror en viktig grunn til at vi lykkes bedre denne gangen, for det ikke første gang. Det var debatt på 90-tallet med Kristiansen-utvalget. Det var debatt da Erna forsøkte å dra i. Det står om det, det kanskje ikke så eksplisitt som i programmet, og det dere også har fått regjeringspartner Fremskrittspartiet med på. Men det skaper ikke flertall, som Jan Tore var helt riktig inne på. Dette programmet har tatt og løftet opp to områder som ikke har fått den styrken bak seg i Støres program tidligere. Så har vi løftet opp grønn miljøby, som har vært et tema som rikspolitikken har vært preget av over flere år, som vi som lokalpolitikere også er nødt til å levere. Foreløpig så har jeg hatt tre møter, der vi har diskutert en del prinsipp- og prosedyrespørsmål, men altså også igangsatt arbeidet med selve innovasjonen. Så er det jobb til alle sammen.